Kjære alle sammen, velkommen til et nytt klimakvarter. Mitt navn Lars Henrik Paarup Mikkelsen, og jeg leder i Norsk Klimastiftelse. Temaet i dag det sirkulær økonomi. Og vi så heldige å få med oss to av landets fremste fageksperter på området, og formidlere. Og det duoen Lars Jakob Tynes Pedersen og Sveinung Jørgensen fra Norges Handelshøyskole. Og i tillegg til å forske på området, så skriver de også bøker og har en egen podcast, Bærekraftseventyr med Jørgensen og Pedersen, som gir mye god innsikt. Underveis i foredraget så kan du sende inn spørsmål ved å bruke chatten her på YouTube, eller du kan sende en e-post til Klimastiftelsen, post@klimastiftelsen.no. Det vi ikke rekker å besvare direkte, det besvarer vi og publiserer på våre nettsider i etterkant. Så med det, velkommen til et nytt klimakvarter, og velkommen til Jørgensen og Pedersen. Vi ser frem til å lære mer om sirkulær økonomi. Vær så god. Tusen takk, Lars-Henrik, og takk for invitasjonen til å komme til klimakvarteret. Det har vi gledet oss til, og vi har blitt utfordret på å si noen ord om veien til en sirkulær økonomi, Sveinung. Og det vel kun to bedriftsøkonomer som kan hevde da, at veien til en sirkulær økonomi kanskje går via forretningsmodeller. Absolutt, og det vel flere som har hevdet at det har gått rundt for oss i mange år allerede, men det jo det som grunnlaget her, å gå fra den linjære økonomien til en sirkulær økonomi. Vi har fått et eget senter, Lars Jakob, på NHH, hvor vi studerer disse tingene i et forretningsmodellperspektiv, som Lars Jakob sier her. Og vi har jo heldigvis vært liberale arbeidsgivere på NHH, så vi fikk tidlig lov til å begynne å reise ut på eventyr, inspirert av vår store helt, Onkel Reisende Mac, som vi har modellert karrieren vår på. Og den første reisen vi dro på for å sende postkort hjem, akkurat slik som Reisende Mac gjorde, for de som husker han, det var til det som nå heter Universitetet Nord, som den gangen Handelshøyskolen i Bodø, hvor vi var på et doktorgradskurs. Det var jo der vi traff hverandre, jeg og du, Sveinung, selv om vi hadde studert sammen. Og det doktorgradskurset var i kretsløpsøkonomi, altså det som i dag kalles sirkulærøkonomi. Og der ble vi jo eksponert for ganske andre perspektiv enn de vi hadde blitt eksponert for gjennom siviløkonomutdanningen. Dette her ble... Jeg vet ikke, det ble førende for karrieren vår, Lars Jakob, førende for eventyr, for her ble vi jo satt litt på prøve da. Vi hadde jo blitt på en måte opplært i et linjært paradigme, og her begynte man å snakke om å bruke ting igjen, ikke bare avfall igjen, men produkter igjen, begynne å gi tilgang til produkter som tjenester. Det var nye ideer rundt det å ha en økonomi sånn totalt sett, men også ned på bedriftsnivå, og også den atferdsmessige nivået til den enkelte person, konsument eller ansatt, eller hvem det nå enn er, som satte oss på nye eventyr. Så er det jo nedslående da egentlig at det er gått en 15-16 år siden det kurset her, og fortsatt har ikke vi kommet noe lenger enn vi har, men nå ser vi jo spor av sirkulærøkonomien overalt. Ikke minst i EU sin nye taksonomi har jo dette her blitt ordentlig satt på agendaen, så du kan snakke med hvilken som helst finansanalytiker eller porteføljeforvalter i oljefond eller en stor finansinstitusjon i dag, så vil de lure på, ja, hvordan er en bedrift rigget for å få til den overgangen til den sirkulære økonomien. Så det er jo skjedd mye, men det skjedde for sakte. Og vi i Norge er jo, om ikke en sinke, så ligger vi i alle fall bak lederfeltet med land som for eksempel Nederland og så videre. Og vi som forskere, da, Sveinung, vi får jo lov til tett sammen med næringsliv, både inn- og utland, både store virksomheter som skal snu skuta, men også små startups som skal forsøke å omfavne denne sirkulære økonomien. Vi får jobbe tett sammen med deg i utformingen av nye forretningsmodeller, i innovasjonen av gamle forretningsmodeller som skal bli nye og mer rustet for denne sirkulære fremtiden. Og det er jo et fantastisk eventyr å få lov til å være med på. Men vi bør vel først si noen ord om hva vi forstår som en sirkulær økonomi før vi kan si noe om veien dit. Det skal vi gjøre, og vi skal gi dem noen postkort her, akkurat som Onkel Reisende Mac da, som rømte eller fikk lov til å dra ut av hula og gå der ut dit og prøve å skjønne hva er det som skjer, og så sendte han noen sånne drypp tilbake, og gutten stakkar, han stilte jo mer spørsmål enn han hadde svar, han løper jo om kapp med fastfood for eksempel, for å undersøke hvor rask var egentlig denne fastfooden, og han oppdaget jo at den ikke var så veldig kjapp. På samme måte så prøver vi som forskere da på en måte finne ut, ja, vi stiller spørsmål, så prøver vi å begripe hva dette her er for noe, og her har vi fått hjelp Lars Jakob av forskerkollegaer i Nederland som på en måte har dratt opp disse tre hjelpebegrepene her, som handler om å slanke og bremse, dra ut levetiden til produktene, men også lukke disse sirklene sånn at vi kan bruke ting, enten det er ressursene, eller komponentene, eller produktene, igjen og igjen, og det skal skje i tillegg på en regenerativ måte.
Ja, vi skal forsøke å fylle disse begrepene med innhold. Vi har jo også skrevet en kort kronikk i Teknisk Ukeblad på venstre siden her for deg som er interessert. Og det er jo basert på denne modellen til høyre der, da, som dette forskerteamet leder av vår gode kollega Nancy Bokken, som er jo en av de ledende forskerne på sirkulære forretningsmodeller i verden, har utviklet. Og jeg synes hun illustrerer det veldig fint i denne modellen, som jeg ser er kappa på toppen. Det er slow som står der oppe som er blitt kappa vekk, bare så det er sagt. Altså disse tre begrepene Sveinung var inne på, det å slanke ressursstrømmer, altså narrow, bruker mindre ressurser på vei inn og produserer et hvert produkt av minst mulig innsatsfaktor, enten vi da snakker om selve råstoffer det lager av, eller energi og andre strømmer som går inn i produksjon av produkt og tjenester. Det handler altså om klassisk økoeffektivitet, få mer ut av mindre. Mer ressurseffektive modeller. Så er det denne som vi ser på toppen som går som en sånn bølge her, det handler om å bremse ressursstrømmene. Altså få hvert lille gram med ressurs til å vare lengre. Og det kan en gjøre på mange måter. En kan gjøre det ved å ha enkelt og greit produkt som varer lengre, altså i stikk i strid med klassisk sånn planlagt foreldelse, heller lage ting som varer lengre. Alternativt, lage ting som kan oppgraderes og bli bedre, eller lage ting som kan repareres. Det er jo mye fokus på sånn repairability i dag, og det kommer mer og mer regulatoriske krav til det også. Men også det å muliggjøre at flere forbrukere bruker det samme produktet, enten sammen samtidig, altså at de deler på ressursene, eller sekvensielt, altså at når en produkteier er ferdig med et produkt, så går det over til noen andre. Så denne bremsingen som vi ser der, det å få produkter til å vare lengre og få komponentene i produkter til å kunne brukes mange ganger også, ja, det ser vi jo veldig mange ulike eksempler på, og vi skal illustrere dette her etterpå også. Og så er det å lukke loopen, Sveinung, som er jo kanskje det vi alle tenker på når vi tenker sirkulær økonomi først og fremst. Som jeg var inne på så vidt, bruke ting på nytt igjen, bruke emballasje på nytt igjen, gi tilgang på biler sånn at de ikke nødvendigvis trenger sin egen bil. Altså her er det jo mange, mange utfordringer, det er mange forretningsmodellutfordringer her. Hvordan skal vi da få lage klær av mindre stoff? Hvordan skal vi bremse levetiden til det gjennom å reparere, gjennom å leie ut? Og hvordan skal vi lukke den loopen og sørge for at dette kommer tilbake igjen, sånn at man får brukt klærne, altså det klærne er laget av på nytt? Og den siste her, regenerativt. Hvordan gjør dette på en ren måte? Som sagt, vi skal gi dere noen postkort her og avvike mellom dagens situasjon og dette på en måte, idealbildet her om alt som bare flyter rundt og blir brukt igjen og igjen og igjen. Det er jo stort, så vi har jo et stort sirkulært gap. Og vår på en måte, ferd her, da, det er jo å forsøke å lukke dette her gapet på ulike måter. Og vi skal gi dere noen eksempler på dette her. Vi skal. Og da kan vi ta med oss disse fire imperativene som står under her. Bruk mindre, bruk det lengre, bruk det igjen, og gjør det rent. Og det kan dere jo ha i bakhodet når vi går inn i disse små postkortene vi skal illustrere sirkulærøkonomien med. Og den første, den er jo veldig nær og kjær, Sveinung. Dette er her i Bergen, nærmere bestemt fra sentrum og ut mot Vestre bydel. Dere ser vestkanten storsenter her nede. Her kjører vi en pilot i disse dager sammen med Waste IQ, en spennende startup i Bergen som sikkert mange av dere er kjent med. En såkalt waste tech, altså avfallsteknologi eller ressursteknologiselskap, som er deleid av renovasjonsselskapet BIR her i Bergen, men hvor det også er gått investormiljø, senest Norslab gikk inn nå med 30 millioner, fordi det har troet på denne skalerbare teknologien som skal gjøre det mulig for oss å identifisere hvor ressursstrømmene er hen, og gjøre det mulig å bruke disse ressursene igjen. Det er jo Waste IQ sin misjon på et vis, å sette data på ressursstrømmene, slik at vi vet hvilke ressurser vi har, for det blir ikke avfall før vi mister dataene, før vi ikke lenger vet hva som befinner seg i denne konteineren der borte. Så lenge vi vet akkurat hva som er der, så kan det fasiliteres for å brukes igjen, sier Waste IQ. Og dette har vært skjedd i avfallssystemet i Bergen, men nå testes det altså i en business-kontekst. Vi er så heldige å ha Waste IQ som en del av et pågående forskningsprosjekt på NOH som heter SustainX, og i vinter så har de kjørt en stor pilot ut på vestkanten, ca. 110-112 store bedrifter som holder til der, H&M, McDonald's, leverandører av mat og alle andre typer ting, og ideen og målet her er har vært å lage det restavfallsfrie kjøpesenteret. Og spørsmålet er, hvordan få til det i praksis? Ja, da må du vite nå situasjonen, sette noen mål, og så må du redesigne den
kjøpesenteret, og også involvere folk sånn at de også endrer atferd her inne. Og vi har fått lov til å være med sammen med flinke folk fra Waste IQ, fra Vestkanten og Ton og andre på å designe dette her, og så se, ok, hva er det som fungerer, og hva er det som ikke fungerer, og hvordan er det vi kan få vekk restavfall her, og hvordan er det vi kan få de som jobber der til å dele opp det som da var avfall i opp til 17 ulike fraksjoner. Hår, de som er så heldige og har det, ja, det kan gå videre til lenser i småbåthavner, det kan fange opp olje for eksempel. Kaffegrut kan gå et annet sted. Papp og plast og så videre kan da bli til noe som kan være nyttig, sånn at du kan da bremse levetiden og lukke dette her gapet. Det er jo sirkulær økonomi med trykk på økonomi, fordi at her er jo nettopp noe av ideen at disse rene fraksjonene kan jo da selges videre, så heller enn at avfallet blir et problem som man må betale for å bli kvitt, så kan det i stedet for bli nye rene ressurser som man kan få betalt av brukeren av de ressursene for. Så det er jo en spennende forretningsmodellinnovasjon som da Ton Eiendom som eier av kjøpesenteret står midt oppi. Så det er jo et postkort, Sveinung, som kan illustrere en fasett av sirkulærøkonomien, og det handler jo veldig mye om denne lukkedimensjonen som vi snakket om. Her er en helt annen type virksomhet i samme forskningsprosjekt, men dette er jo en større bastion enn dette lille tech-selskapet fra Bergen. Hvis vi åpner skapene hjemme, så har vi det der alle sammen, mer eller mindre. Plastemballasje med såpe i. Vi kjøper det, koster ikke så veldig mye på butikken. Vi bruker det, og så kaster vi det igjen. Og så er vi helt avhengig av at noen fanger det opp på andre siden, da. Eventuelt resirkulerer det, eller gjenbruker emballasjen. Og spørsmålet som lå til grunn for denne studien, dette innovasjonsprosjektet over tid, er jo så hvordan man kan begynne å strømme såpe, akkurat som vi strømmer musikk. Hadde vært mulig å få såpe som en tjeneste hjemme hos oss, og i emballasje som vi kunne bruke igjen og igjen og igjen og igjen. Og dette er jo et eksempel på, og vi må være innrømmet, Sveinung, som to hardbarka bedriftsøkonomer, at vi er litt glad i disse store, litt sånn, misforstå meg rett, med store skittende forretningsmodellene, altså de store forretningsmodellene med store fotavtrykk, slik som et selskap av Orkla sitt kaliber nødvendigvis vil være. Og det er de helt åpne på. De har et voldsomt stort plastavtrykk, og de jobber for å gjøre noe med det. Og disse ulike forretningsmodellene da, for å forsøke å vri seg vekk fra den engangsplasten, ja, da handler jo det plutselig om å få endre adferden til kundene sine. Enten det betyr at de skal ha en big bag hjemme som hvor de fyller på igjen, at de skal tilbake igjen i butikken for å fylle på emballasjen selv, slik som de testet i dette prosjektet vårt oppe til venstre her, på fylleriet som denne merkevaren Klar i Orkla-systemet testet på en Coop-butikk i Bislett. Da satt de opp på fyllstasjoner, akkurat slik vi kjenner det fra Zero Waste-butikker som råvarene her i Bergen, for eksempel. Og da kunne kundene gå inn og fylle på klarflaskene sine og betale for den mengden såpe de kjøpte. Og dette er jo forsøk på å eksperimentere med den forretningsmodellen de har, men de forsøker jo også å endre den enda mer radikalt enn dette. Er det noen avsluttende ord, Sveinung og Morkla, så du har lyst til å... Jeg brenner inne med mye her, så jeg bare ser på totaltiden vår, for jeg har lyst til å gå inn i disse scenariene nedenfor, altså levering med smartlås på døra, knyttet opp mot tjenester hjemme, hele den ideen om å tenke det smarte hjemme, den smarte byen, distribusjon. Vi har masterstudenter nå som ser på den siste logistikkleddet, for skal dette her ut til kundene, så kan man ikke kjøre små eller store dieselbiler til en og en kunde, så hvordan er dette her skal gjøres i allianser med hvilke andre, og hvilke implikasjoner har det for både forretningsmodellen til Orkla i dette tilfellet, men også andre forretningsmodeller, hvordan de kan samarbeide for å få til dette her i praksis. Så veien her fra en lineær nå-situasjon til en mer sirkulær fremtidig situasjon, altså veien dit, det er jo det vi beskriver her. Jeg så det på øynene dine, skjønner du, at du brant inne med noe. Og apropos historie vi kunne fortalt lenge og vel om, så har vi jo fått lov til å være med på litt av en sirkulær reise her sammen med en underleverandør til det som i alle fall er regnet for å være en skitten bransje, nemlig cruise-industrien. Og dette selskapet Scanship, som nå i nyere tid har skiftet navn til Vow, det er jo virkelig en sånn sirkulær reise som til alt overmål har eksplodert på Oslo Børs med en eventyrlig verdistigning de siste årene. Det er jo spennende her, og vi er jo inne på eksperimentering her, veldig nært knyttet opp til vår forskning. Vi har ikke gjort eksperimenter sammen med
det som nå er WOW, som var Scanship, men har fått lov til å være med som sparringspartner underveis fra de da jobbet kun på skip, altså de er jo store på skip allerede, men når de begynte da å identifisere hva slags type problemer er det der ute som vi kan løse, gitt vår teknologi, og hvordan er det vi på en måte kan rigge oss for den fremtiden ved å kjøpe opp andre typer selskap, hente inn kapital, få kompetanse på disse tingene, teste det i vann, altså i fiskeoppdrett og sånne ting, men også gå på land, biokullproduksjon i biogassanlegg, og begynne å se rundt omkring i hele verden hva slags type utfordringer ligger det der, og en spin-off som kommer nå, som nylig var annonsert, er jo også at de nå skal begynne med WOW Green Metals, altså å lage biokull som kan brukes i produksjonen av metaller, hvor det i dag brukes mye brunkull. Så dette er et sirkulært forretningseksempel med en bedrift som har begynt et sted, og som har nøstet opp ulike nye muligheter i nye markeder, og også rigget seg selv mot det. Så det er en sirkulær historie som ligger til grunn for denne utviklingen av dette selskapet over tid. Og vi ser det oppe her, de ulike ressursstrømmene ombord skipet, som alle sammen da blir enten resirkulert eller oppsirkulert, i regi av Pål Jare Nilsen, som dere ser nede her, teknologidirektøren i dette selskapet, og som de har klart å omsette da i teknologi også på land, som har medført en voldsom kursøkning i aksjen til dette selskapet, som er jo del av denne store grønne oppturen på Oslo Børs i disse dager. Og så er ikke vi klart å dy oss selv, Sveinung, fra å være med og gründe noen selskap selv, som forsøker å omsette disse sirkulære forretningsmodellene i praksis ut i livet. Så sammen med en rekke ulike fagpersoner i Bergen, fra arkitekter til oljeingeniører til jurister og fritenkere, så har vi startet dette selskapet som heter Nordic Circles, som er jo en sirkulær modell og kanskje også til og med en regenerativ modell. Her er et eksempel på et produkt da, knyttet til der hvor husene går over i havet, hvor det ofte er glatte fasader, hvordan man kan lage fasader der hvor alger og krabber og skjell trives, sånn at du også kan lage et godt miljø i havet her. Det er en prototype oppe til venstre som vi skal teste nå på akvariet, og en annen en som vi skal teste i havnebassenget i Bergen. Og så ønsker vi over tid da, å bruke disse skipene, oljeriggene, på nye måter, sånn at vi kan igjen lukke sirkelen og bruke de ressursene som vi allerede har utviklet så lenge som mulig. Men dette her er bare noen postkort, Lars Jakob. De som har lyst til å gå litt mer i dybden har muligheten til det. Absolutt. Enten du har lyst til å høre mer om arbeidet vårt med Nordic Circles, om du har lyst til å høre mer om Scanship, om du vil høre om eksperimentene våre med Orkla, eller denne pågående piloten med WasteIQ, så finner du alle sammen i denne podcastserien vår som Lars-Henrik henviste til innledningsvis. Der forsøker vi å gå i dybden på disse bærekraftseventyrene som vi får lov til å jobbe med hver eneste dag, og hvor vi vet at vi stadig vekk, akkurat som Onkel Reisende Mac, snubler i snubletråder som vi ikke så når vi begynte å løpe, hvor vi går inn bak gale dører, og så må vi ut igjen og lete etter den riktige. Fordi at denne utforskningen her, denne eksperimenteringen her med overgangen fra en lineær til en sirkulær økonomi, den er veldig krevende, den er veldig omfattende, og det er behov for innovasjon langs veldig mange dimensjoner her. En ting er fra bedriftenes egen side, det andre er jo regulatorene som skal legge til rette for klok regulering rundt disse tingene her, kundeadferden, og så videre, og så videre. Og dette er jo fryktelig moro å få lov til å jobbe med. Så går dere inn på Bærekraftseventyr på din foretrukne podcastkanal, så finner dere episoder om oppsirkulering, dere finner episoder om bremse, lukke og slanke perspektiver vi snakket om i sted, og veldig mye mer. Tusen takk for oss, og husk at bærekraftseventyrer ikke er en beskyttet titel, så dere er hjertelig velkommen til å bli både bærekraftseventyrere og sirkulæreventyrere sammen med oss. Og lykke til videre, og tusen takk for oppmerksomheten. Tusen takk med disse postkort. Denne postkortstemmen som dere nå disse viste. Vi har fått en del spørsmål, og jeg tror vi skal ta oss tid til bare å ta noen av de som kanskje enklest å svare på. For veldig mye handler jo om at sant, du kan ha to like produkt, og så er det helt forskjellig når du ser bakover verdikjeden. Hvordan skal man egentlig lære seg å se forskjell på to like produkt? Det er et veldig godt spørsmål, for der er så mange dimensjoner ved det. Jeg husker på dette doktorgradskurset vårt i kretsløpsøkonomi der oppe, så var det professor Ove Jakobsen, som kanskje noen kjenner til, en fantastisk fyr, som er professor i økologisk økonomi. Og han sa en ting den gangen som jeg ikke skjønte da, men som jeg tenkte mye på siden.
Nemlig at vi må slutte å tenke på produkt som produkt, vi må tenke på produkter som prosess. Altså med andre ord, vi må ikke tenke på det sånn fetisjistisk produktet vi har her og nå, vi må se hvor er det produktet kommer fra, og det vi begynner å bli ganske flinke til. Vi ser på er dette undertøyet produsert i Burma, og liksom masse sånne kallet source-spørsmål, det er jo forbrukere har vært gode på lenge. Men så i nyere tid vi også begynt å tenke på, ja, hvor blir det av dette produktet etterpå? Altså, hva er det som skjer med iPhone med når jeg er ferdig med forbruk av den? Ja, det fikk jeg vite hos Telia når jeg leverte den tilbake igjen. Den blir solgt videre i Bulgaria, fordi at de ser at det er et annonsmarked før de får den tilbake en gang til og plukker den fra hverandre, og så setter den inn i nye telefoner og samme komponentene. Så det er jo litt sånn, hvor mye informasjon kan du få fatt i da, både om historikken, men også om fremtiden, fordi at i et sirkulær perspektiv så er jo denne fremtidsblikket nesten vel så viktig. Hva skjer med dette produktet når jeg er ferdig med det? Det var et ufullstendig svar, men det var jo... Jo, men det er et slanke spørsmål, da, og det som er interessant nå er jo at vi ser investorer, blant annet, da, som begynner å gå inn i selskapen og kreve mye mer informasjon om utslippene deres, om de er sirkulære, vi ser reguleringsendringer, sånn at hver og en av oss kanskje ikke er nødt til å ta den jobben med å gå inn i hvert enkelt produkt og vite, er den slankt nok, liksom? Er det så slankt som det kan bli? Og har de tenkt virkelig at det skal bremses? Og er det lukkemekanismer her som gjør at dette kan brukes igjen? Det er jo vanskelig for oss, hver og en av oss, og vi håper jo at dette blir satt mer i system over tid. Et annet spørsmål, det er hvilket felt er vanskeligst å gjøre mer sirkulært, og hvorfor er det sånn? Sirkulær hudkrem er jo litt vanskelig da. Altså for du påfører og bruker det opp, for det er jo en del ting vi rett og slett bruker opp, ikke sant? Og så kan man diskutere om man trenger hudkrem da, man kan egentlig bare surre seg ut i bakhagen som grisen gjør liksom, han virker jo lykkelig han. Men det er jo en del ting som blir borte der, ikke sant? Som er vanskelig å få til. Emballasjen derimot er jo lettere, og så begynner å tenke liksom ut på, jeg nevnte biler, jeg nevnte bruken av skipene, vi har vært inne på flere ulike ting her, ikke sant? Og det krever jo ganske mye kreativitet fra bedriftene som skal tenke annerledes om dette her. Hvordan er det man skal gi tilgang til noe som man før har solgt som et produkt, ikke sant? Så ja, det er jo selvfølgelig noe som brenner opp da, for eksempel hvis man brenner olje og ikke får fanget opp den overskuddsvarmen og sånne ting, så er det jo fryktelig vanskelig. Så ja, det er ikke noe enkelt spørsmål å svare på i farta, men jeg tror at pris betyr noe. Altså, store, dyre produkt, en bil for eksempel, det er veldig god insentiv for å få det tilbake igjen og bruke det igjen. Bare spør Renault hvordan de gjør det. Mens hvis det er noe du selger veldig mange av som er veldig billig, men som totalt sett er mye verdi og mye ressurser. Vi tar et helt konkret eksempel. Vi traff en aktør som lager sånne sensor, altså disse som er i ørene til kyr. Så det er som 10.000 er sånne som er festet i ørene til kyr. Der er det sensorer inni som egentlig kan brukes igjen. Og ikke bare kyr, det var andre dyr også, Sveinung. Det var generelt dyr. Men poenget er at når disse dyrene blir slaktet, så er liksom insentivet for å begynne å plukke en og en sånn sensor og sende tilbake, det blir for ressurskrevende, så det betaler ikke seg. Så jeg tror på en måte det største utfordringen vi har er på lavprisprodukt i veldig stort volum. Fordi at samlet sett kan det måne, men for den enkelte bonden å begynne å klippe av en ett og ett kuøre, det blir veldig ressurskrevende for å få det til, så det er vanskelig å lukke den dupen. Et aller siste spørsmål, som flere har stilt spørsmål om på ulike måter. Er fjernvarme med avfall som innsatsfaktor egentlig smart energi? Tusen takk for i dag. Det var veldig hyggelig å være her sammen med dere. Vi var litt tøff i trynet på det der en gang, for jeg husker hvilken sammenheng det var i, men vi omtalte vel fjernvarmeproduksjon som et skritt, men ikke den mest ambisiøse formen for sirkulær økonomi. Og det var det mange i fjernvarmebransjen og også andre som reagerte på, og vi må holde hendene opp og si at vi er jo ikke energispesialister, men det som vi forsøkte å si den gangen, og dette har vi en hel episode om på i podcastserien vår, det er at et av de liksom fundamentale prinsippene i sirkulær økonomien er jo oppsirkulering. Altså at du skal sirkulere ressurser, du skal holde deg på minst det nivået av verdi som de er på. Det er ambisiøst, men det er det som er målet. Altså at du ikke skal nedsirkulere, at ikke ressursene skal falle i verdi. Og i et sånt perspektiv så vil du vel tenke at det vil være en fordel å forsøke å gjenbruke ressurser så langt det er mulig før du brenner deg. Men det betyr ikke at ikke det å generere fjernvarme av ressurser er en del av sirkulær økonomi. Det betyr bare at det er flere, kall det, nivåer eller hierarkier. Det er et svar, Sveinung, som er... Ja, altså, alt er jo relativt. Det er jo mye bedre å brenne det enn å hive det i sjøen.
Ikke sant? Altså sånn der, og det er jo en, vi har jo alt for mye avfall per i dag, så hva skal man reelt sett gjøre med det? Så når vi snakker her, så snakker vi jo liksom fremover i tid, og det er jo en del ting som må på plass da, men per i dag, ikke sant, så er jo ikke det, det er jo bare en måte å håndtere avfall på, har vi skjønt da, som er tross alt bedre enn mange andre alternativer. Og så skal vi strekke hendene i været og si at vi er ikke energiforskere, vi er ikke fjernvarmeforskere, vi er to bedriftsøkonomer, så ta våre svar om hierarkier i energiproduksjon med den disclaimeren i front. Jørgensen og Pedersen, et kvarter, eller det akademiske klimakvarter, det går fryktelig fort. Presentasjon, opptak og svar på de spørsmålene som kom inn, og som vi også ikke rakk å besvare nå, det presenterer vi og publiserer på klimastiftelsen.no. Tusen takk til alle dere som fulgte sendingen, og tusen takk til dere som ga oss nyttig kunnskap. På gjensyn.